Jeg skjønner nå, det noen år igjen ennå, men det begynner å bli relativt nær verdens ende, som det står om Bibelen. Nei, det står ikke om verden, det står om endetiden. Endetidens ende, og det er slett ikke noe verdens undergang for hele planeten. Det er ikke noe sånn at en kan sprenge jordkloder i lufta 20 ganger og visvart, det er bare tull. Neida. Men det er tøffe tider i møte, det er absolutt altså, men en skal ha det mens jeg har vært Sogn og Fjordane, det er et overhetsområde. Her ligger Brelem, her har vi bonden, her har vi vassfør, vi har kraft, og vi har linje og kapasitet, og vi har jordbruk, vi har fortsatt dyra, og heldigvis så holder bøndene gårdene i gang med beitepussene, det har ikke det gro igjen. Heldigvis, så takk Gud for det. For det er jo det som er tredje verdenskrig, det blir en krig som er om ressursene. Det høres kanskje ikke så galt ut når du hører det jeg sier nå, men en krig om ressursene, altså det snakker om at du må begynne å slåss og kanskje drepe glassvatten fra brødskjeva. Siste brødskjeva, siste vassglasset. Men ikke i Sogn og Fjordane. Ikke i Sogn og Fjordane. Takk vår skaper, Herren Gud, for det. Og Gud velsigne Sogn og Fjordane og alle som bor her. Og heldigvis så har vi vet det å ta vare på krøttere og være snille med hesten og dyrke poteter og frukt og grønnsaker og bær har vi og ja, det må jeg bare si at det er kjempemessig. Bonden er det viktigste mannen vi har. Det er han som holder oss med føden. Men da er det nedlagt jordbruk nede på Østlandet og Sørlandet, og det stiger seg verre. Altså, jeg skal ikke si noe om noe av meg, men når strømmen går, vet du, når du går inn i største bygget ned i Brøssel, Bronxebrokk, eller hva det heter, og så sparker du ned sikkerhetsboksen, vet du, og forfinner du gatelyset langt opp forbi Hamar. Så er det bare en vits da, men det er bare en vits som kjenner noe som er faktisk en realitet i dag. Og det er sammenknytninger av alt. Det er blitt veldig ja, det er sentralisering for eksempel, der har du noe. Legger ned det små, sånn som postkontoret forsvinner, og så ender du opp med et postverk som går 3 ganger dårligere enn hva noen har gjort. Men det er noe greit nå i disse tider med e-post og med data og nett. Men når strømmen går, vet du, da begynner det problemer. Da begynner det helvete, vet du, hva faen skal jeg finne på da? Hermetisere, sylte, fryst ned. Nei, det går ikke annet enn snøven om vinteren. Da kan du bare hive kjøtt og pølser, du kan bare hive snø. Men nå har ikke kjøtt og pølser hive ut og gjøre med. For første året, da går frukta, da går potetene og da går grønnsakene. Andre året, da går husdyra. Tredje året, da er det på jakt opp i fjellet etter hjorten og det er nede på sjøen og på vattnet, på lovattnet og fiske og det er fuglejakt og det blir det også fjerde året. Så kommer 5. år, og da er det oppe i 800-850 meters høyde, og så gnager bokken ut av små bjørker. Og hva er det jeg snakker om første, andre, tredje, fjerde, 5. året? Nei, jeg snakker om atomvinter. Om han var i 5 år, det skal ikke jeg ha sagt, men det er ikke urealistisk å se for seg at et sånt skrekkscenario, et sånt mareritt, et sånt levende helvete kan bli aktualitet. Men det smeller så det hagler og ryker og den nedtellingen har jo foregått i lang sameltid. Den kan på en måte si at tredje verdenskrig begynte 8. mai 1945 når andre verdenskrig sluttet av, for det er jo aldri fred i realiteten, det er jo alltid krig. Men om det er våpenstrid eller ikke, det kan selvfølgelig variere. Det veksler vel stort sett i miljøet. Hat og kjærlighet, det veksler mye krig og fred, det veksler mye dag og natt og lys og mørke. Og det er bare sånn, dessverre, livets realitet og sannhet det.
Men tar jeg for med seg det da, at I Sogn og Fjordane så blir det et overlevelsesområde, kanskje et av de overlevelsesområdene på hele kloden som klarer seg best og som har minst lidelse og nød. Hit kommer mange flyktninger til å komme. Det kommer til å bli et trekk fra kanskje bortimot hele verden etter sånn som jeg har fått det med vår herre. Men det klart at da må jo noen stå I posten til sjuende sitt, og du kan jo ikke slippe inn ubegrenset, selv om det overlever fra hele verden, så vet ikke jeg har selvfølgelig ikke talt på hvor mange som kommer, hva det snakk om. Men ja, det blir bra på den. Det blir ikke bare Bergen og Oslo som kommer, sånn som andre, men nå kommer det visst langveis ifra. Så her jo det forherlige atomeksplosjoner, vet du. Så her ser du hvor det lyser opp og slukker hvor vakkert de tar. Men det jo ikke sånn dagens realitet og det vel mer det ser vel mer kanskje sånn ut hvis jeg ser noe I det hele tatt, vil jeg merke. Hvis jeg ser noe I det hele tatt, vil jeg merke. Men enden på verden, det ikke det. Det kommer forbi tredje verdenskrig også, og det blir fred igjen, og det tikker og går forbi, og om det blir en plass under 5 og 10 år lenger, så får det være seg så det blir. Det ikke noe litt skjult på det at det en grusom, forferdelig, grufull krig som kommer med veltene med all sin ondskap. Det blir masse voldtekt og drap og mord og blod det flyter I gatene og bombene ved hagle og dette. Sånn at folk I Sogn og Fjordane får bare prise lykkelig og takke Gud og skaper Herren og Jesus Kristus for det at vi spart og vi kommer under dette her på en så fin måte så vi gjør det da. Nå skal jeg ikke snakke så mye om hvor fint det blir egentlig da, men det blir det I forhold til hva andre skal komme til å måtte oppleve I denne verden. So the end of the ending game, the end game, the last days. Så I Bibelen står jo også om 1000 års fredsrike som kommer etterfølgende til tredje verdenskrig, alle krigers mål. Da skal mennesker gå 1000 år I møte uten våpenstridigheter på jord, for da ikke noen som tar seg bort I avtrekkeren og bort I noe mer, for da har en visst fått nytt helvete og jævelskap og mareritt, sånn at det helder langt ned til ørene. Men ja, hva skal jeg si mer? Det vanskelig også, det vanskelig å sette ord på det, for det at vår generasjon, vi som etter det var nå, ja, foreldregenerasjonen vår, de har ikke opplevd krig. De følte kanskje akkurat ned I der fredstida kom, og litt etter kanskje litt før. Men I alle fall så det ikke voksne folk igjen som har opplevd krig, og vi I vår generasjon, som ikke foreldrene våre, vi har jo et enda mer distansert forhold til krig og til helvete mareritt. Det sier seg det at vi skal lære hva mareritt for noe. Vi skal lære hva hungersnød betyr. Vi skal lære hva det å drepe og hate og voldta og bli voldtatt og bli drepen og bli skadet. Komme ut I krigens grusomheter. Det sånne ting som vi skal lære, for vi vet ikke betydningen av annet enn den kunnskapen vi har og blir tillært ordet og hva det betyr. Men vi har jo egentlig ikke forhold til hva det betyr utover våre egne erfaringer, liv og livserfaring. Så da får jeg bare ønske folk I Sogn og Fjordane og for øvrig I Norge og for øvrig I hele verden selvfølgelig. Så bare lykke til og håper det går så bra så det kan gå deg og dere og flere. Jeg vet ikke om jeg kommer til å henge rundt I de tider, men det jo en stund igjen. Det jo snakk om noen år her, altså. Men nå begynner tiden å tikke og gå. Altså. Så hvis du ser det relativt I perspektiv fra 45 fra fredstiden har vært innført, så må jeg si det at det relativt kort tid igjen nå. Så får vi bare håpe at det ikke skammelig feil I 5 års atomvinst, der du slår og gneg bjørkja I 850 meter høyde på 5.
Men jeg skal i hvert fall ha det opp i mente og i trygt i hukommelsen at her i Sogn og Fjordane så har vi heldigvis ikke regnet på vidda. Vi har gjort den i fjellsida og i fjellet. Og den går der allerede første sommeren. Og den gnegebukken, den heter bukken, den lever. Og der har du noe å jakte på og leve på. Og det er vel ikke til å komme under det at vi har jo en del gjort der i fjorden. Sånn at der går løsninger ikke på beite, men utenfor utmarka og opp i fjellsida. Kanskje opp i Ramnefjell, opp i Lodalen. Der er i hvert fall en begynnelse. Der ligger en unik naturperle som ligger her innst i fjorden med Loen. Og det er noe fjord som skvaler og neser inn, og helt inn mot Loen og skvaler. Se bygda der hun ligger så fin. Fager kveld, sol, smiler. Ja, det er sanger vi var små. Det er sånt som jeg begynner å sitte pris på nå. Jeg begynner å synge salmer også. Jeg har sittet med deg og der. Og jeg må bare si det at Sogn og Fjordane er så velsignet, og det er kanskje så veldig fortjent i og med at det her knapt har vært en del av Norge, og vel ikke en del av Norge. Og det er vel bare til å si det at det er greit, jeg tror ikke jeg er med til det Norge styret. Jeg får bare styre seg selv litt og rope og skrike ned hele Europa på ett eller annet. Vi er verdens rikeste land, Norge er verdens rikeste land, og jeg kan tenke på det hvor heldig er det. Er det noe goodwill, er det noe positivt å gå ut av noe sånt? Nei, jeg kan ikke helt se det, altså. Men i alle tilfeller så, ja, hvis du ser på utviklingen som har vært nå, så er det jo, ja, for meg det er faktisk vanskelig å forstå i det hele tatt hvorfor i det hele tatt gidder å holde på med business og sånn. Men det er jo, det er jo en måte å prøve det livet. Jeg fortsetter i forretninger og fredstid og gjør det jeg skal gjøre og holde på med. Og det gjør den her godt, men jeg blir litt sånn tom i alle greiene her, for det at det begynner å nærme seg inn i det her helvetes enorme klimaks av et Ragnarok og helvete med 3. verdenskrig. Så, ja, jeg ser ikke helt, jeg føler i hvert fall det at jeg tror jeg hadde sluppet føre og fare, altså, så sånt er ikke nødvendig selvfølgelig. Det kan jo det jo selvfølgelig det også, at jeg har jo det også.